Hallo folkens, og hjertelig velkommen skal du være tilbake til en ny video. I dag så er det en sen video, det er en vlogg, og grunnen til at det ikke har kommet noen video tidligere i dag er fordi jeg har ikke hatt tid. Jeg har ekstremt mye å gjøre, og det er, jeg vet det er veldig standard å si det, hver gang noen lager en unnskyldning video på YouTube så er det «Åh, jeg har mye å gjøre på skolen, jeg har ikke tid». Men nå har jeg rett og slett ikke tid. Jeg har hatt ekstremt mye å gjøre, og jeg har hatt en oppgave på skolen som er en grafisk oppgave. Jeg har hatt den i 4 uker, hvor vi skulle lage masse forskjellig. Vi skulle lage nettside, annonse, board, teaser, folder, hva heter det? Det heter profilhåndbok. Ja, det er mye greier. Og jeg suger i grafisk, for å si det mildt. Så det har vært ekstremt mye stress. Og jeg har jobbet i mange helger og på fritida, og det har vært veldig lite tid til å lage videoer. Så de videoene jeg har laget har jeg liksom laget helga da. Og dere har merket kanskje at det har kommet videoer hver dag i det siste, og det er noe jeg satser på da. Og jeg vil lage videoer hver dag, men jeg føler at for å lage videoer hver dag, så må jeg ha mye tid. Og det har jeg ikke akkurat hatt i det siste. Så nå har jeg et par ting igjen å gjøre på oppgaven. Jeg skal skrive en egenvurdering, så jeg regner med jeg kommer rundt 4-5 sider på den i løpet av kvelden, hvis jeg jobber bra. Og så kommer det videoer fremover. Nå blir det jo ikke så ekstremt mye arbeid med grafisk, fordi jeg skal ikke ha grafisk mer. Vi har liksom 4 uker hvert halvår med hver av prosjektfordypningsfaga. Så nå skal vi ha foto i 4 uker, og det gleder jeg meg veldig til. Men jeg har jo en del ting fortsatt å gjøre på skolen, men jeg skal satse på at det kommer videoer så ofte som mulig. Jeg er ikke sikker at det kommer hver dag, men jeg skal prøve, og jeg håper dere forstår. Så jeg ser kanskje ekstremt sliten ut i denne videoen her, og det er fordi jeg er veldig sliten. Jeg har suttet liksom 8-10 timer og jobbet med det her hver dag, og det er liksom ikke, det er ikke å overdrive engang. Jeg satt i 8 timer på skolen i dag, tok meg kvarters pause, og det var det. Og det høres ut som jeg overdriver, men jeg er jo ikke det. Og det er ekstremt mye stress, og forvirring, og vanskeligheter. Men endelig er det levering i morgen, så det blir ekstremt deilig. Så skal jeg prøve å slappe av litt i helgen og ikke jobbe så mye med skole. Det blir stream på fredag nå, men ja, jeg håper dere skjønner da, at jeg ikke kommer videre i dag. Altså, zonen skulle jo komme i dag, jeg beklager for at jeg ikke kom det. Martin og jeg er lei oss for det, men det er ikke så mye vi kan gjøre med det, for han har også samme oppgave som meg. Men i morgen så skal det komme en ny video, og så blir det livestream, og så må dere ha en fin dag videre. Og jeg håper dere følger med og abonnerer hvis dere har gjort det allerede. Og trykk gjerne tommel opp og kommenter noe hyggelig hvis du føler for det. Så får jeg hoppe tilbake til skrivingen min her i grafisk verdenen. Og takk for at du så på. Ha det bra.